Du känner dig säkert igen. En hund står utanför en butik och du kan bara inte la vara. Du må lyfta upp den lilla rackaren och gniden i ansiktet. Du känner att halsen börjar att hovna upp, ögonen klör och näsan börjar att renna. En läge kommer bort till dig och säger: "Du har hundallergi, beklagar det." Hundallergi? Många hundallergiker tänker att löpet är kört. De vill aldrig få glädjen av att vara med en hund igen. Men förtvivl inte. Mange Stevolds katteoppdretteri dretter opp katter som kan takle enhver hundesituasjon. I dag skal jeg og Felix her demonstrere noe av det du får med mine katter. Du på utkikk etter en firbein treningspartner til joggeturene i marka? Ja, da en katt perfekt for deg. Kom igjen, Felix! Eller du, hva med en deilig sykkeltur? Katten følger gjerne med. Kattenes utsøkte luktesans gjør dem perfekte til å søke opp tunge narkotiske stoffer. Som her på jobb for Oslo Vekterservice. Ja, nå har Felix markert på det her, så jeg nesten tar en titt opp i baggen igjen. Det grei. Kom igjen. Psst. Felix. Blir liksom stående ved deg, da. Så det... du en hundeallergiker med sterkt nedsatt syn? Ikke fortvil så veldig mye. Katten er nemlig et utmerket førerdyr. Så hva venter du på? Ring 829 ny katt i dag og få en topptrent splitter ny katt på døra i løpet av 2 virkedager. Foreløpig har jeg 5 katter i sortimentet. Unnskyld, vi midt i et TV-opptak her. Oh, ja, nei, jeg bare henger opp en lapp katten. Nei, jeg har ikke sett katten din. Foreløpig har jeg 5 katter i mitt sortiment. Katten min Moms i nærheten av Grünerløkka i Oslo, så vær så snill og ta kontakt. På dette nummeret 4596787872.